Åge Storstein, et motiv han kaller for Stilleben fra 1931. Det er også veldig fargesterkt, men også veldig typisk for den generasjonens måte å tilnærme seg et sånt motiv på. Og de hadde lært ikke bare av Picasso, men her har kanskje Storstein lært mer av Georges Braque og Jean Gris. Altså at de bruker flatene, abstraherer det på en måte. Og det er selvfølgelig kubismen som ligger i bunnen her, at denne muggen du har til venstre, den er sett både forfra og ovenifra, og kanskje enda flere sider på en gang, og det var jo veldig typisk. Og likeledes med vasen i bakgrunnen, og fruktfatet litt til høyre i bildet der. Så dette er en veldig tidstypisk måte å lage et sånt motiv på, men jeg synes jo på grunn av fargestyrken her, at det er blitt et veldig bevisst, intellektuelt arbeid som Åge Storstein har gjort på tidens premisser, og det gjør det interessant, synes jeg.